Går litt frem og ned. Det går trygg, det. Bare gå det. Han bare sjekker han. Han er brynsikker. Når du kommer ned her nå, så svinger vi sånn halvt opp venstre. Bli med inn nå. Kjempebra. Rosen, bli med tilbake, eller? Bli med inn, Rosen, du. Hva må du gå inn med oss? 2 år, ikke? Ha 1 år. 1 år? Dette behøver ikke å gå inn og si at du er jente. Ikke lage noe lyd, bare gå inn og så klappe den og si og fin av deg. Det er ikke normalt at den er så flink hvis ikke du er flink. Skal vi gå videre oppover? Kommer du til en sånn bevegelig figurant, så hvis da han vil oppsøke og gå inn til, så gjør du det. Hvis ikke, så må du bare rett forbi. Ok. Ja. Jeg tror du norsk lager den første. Ja, jo, det gjør den. Så litt bedre på den. Figurant! Bare følg på det. Bare ta banen, så går du rett forbi, sånn at vi ikke blir stående. Hvis du ikke vil være med, så slipper du. Så bare går du. Kan jeg lokke på den, eller? Ja, bare slipp den. Så gå. Hvor kan du lokke på den? Sett deg litt på huk, du, og gjør det litt interessant. Bare bruk navnet hans. Det er mer interessant i figuren enn det er igjen. Kommer du bare rett ned igjen mot oss? Jeg tenkte at søren nå ordner han selv, han skiter i hele madammen. Hadde du gjort det, jeg hadde ikke hun stoppet og rett nå. Ja, ja. Ikke dra han borte, bare gå rett forbi. Kommer du ned til oss? Nå er noen klar. Nå blir med din da, så fortell at han kan få lov til å kysse på den. Ja, det har vi ikke bedt om lov til. Hvor var Morten henne? Hæ? Hvor var Morten henne? Ja, det er ikke peiling, ja. Han får sitte på stolen. Lise, hvem er hvor han står henne, Morten? Ja, han går opp på der. Jeg tror ikke jeg mener en lekefil, jeg mener har du noe... Jeg har bare en ting med det. Ja, du kan bare leke med en ting med det. Er det tilfengelig? Ja, det går greit. Du kommer litt nærmere her. Ja. Passe foten. Han har foten rundt fylla. Det er ikke bare der, men foten ligger dobbelt i fylla. Det er bare skytte. Fortsatt å legge. Er det flinket? Bare slapp fylla. Jeg er fornøyd. Det er ikke sånn at han blir rar når du sitter der, da.